Ja, Thor, vi har savnet deg ved tidligere Norges mesterskap. Hvordan det å endelig være tilbake igjen? Ja, dette helt fantastisk. Jeg må si det jo første Norges mesterskapet, og hvilket arrangement. Jeg visste ikke at det kunne være så fint, men dette fryktelig godt, det må jeg si. Her alt til rettelagt, og det jo jævla gøy å møte alle disse norske gutta. Nå kjenner jeg jo nesten halvparten fra før, men nå har det blitt mye nye fjes. Men hvordan ble du overtatt å ta turen i år? I år, det var vel litt Frode Fagerli som ville ha meg over. Så fikk jeg jo tilbud fra PokerStars om reise, opphold og to eventer, så det var jo bare å trå til det. Hva tror du om årets main event? Hvordan tror du vi, hva slags deltakerantall tror du vi får se i år? 638. Hva det ganske presist? Ja, det blir nok i nærheten, men det var det du skulle. Det ja. Tror jeg nok. Du henger fortsatt med i OMA-eventen. Hvordan ligger det an? Ja, jeg ligger vel akkurat på average. Jeg liker meg der godt, jeg. Det går litt opp og ned, men det gjør jo OMA. Skal vi se deg på finalebord i morgen? Jeg skal jo prøve. Jeg spiller for livet, men det mange gode spillere her. Ja. Hvilken turnering ser du på som det blir Horsen som blir din store styrke da? Ja, sannsynligvis blir det det. For det er jeg jo så vant med de spillene, men jeg vet jo at det flere av disse gutta som kan litt om det også. Så konkurransen blir tøff, det tror jeg. Det gjør det nok. Du får lykke til. Takk skal du ha. Vi snakker senere. Takk.